Ja, Hans-Petter Jensen i Sail Race Systems. Du systemansvarlig, resultatansvarlig her i Hovdan Skagen Race. Det har ikke vært så mye å gjøre hittil. Nei, foreløpig har det vært magert. Det har vært mye notering av DNC og Did Not Finish og sånne ting. Hva kan du fortelle om forholdene her ute nå? Vi hører det blåser godt her inne, selv om vi står i le. Ja, vi står i godt le, og det blåser skikkelig her også. Med den grunne farvannet så blir det krapp og ekkel sjø også. Hvor mange har brutt hittil? Var klokken cirka 10? Nei, det er vel snakk om at det er 100 stykker som har brutt, men det blir nok flere. Det er, se på Marine Traffic, så er det ikke så mange båtene som er retning oss. Du har også tracking-system for turbåtene. Hvordan går det med de? Nei, altså, selve systemet har fungert helt utmerket. Det er tre båter som nå har ankommet Skagen, og det ser nå ut som at alle de andre har vendt baugen nordover igjen. Så det ligger litt sånn spredt utover hele svenske vestkysten. Men skal vi lykke til og håper det unngå skader? Ja, for all del. Det hadde vært flott at det ikke blir noe alvorlig.